The attack is psychological and powerful. Klare for første fulle vlogg. Vi skal hjem til Grue der jeg kommer fra. Vi kaller det ferie. Vi kaller det ferie. Vi skal bytte ut by med bygd og trikk med traktor. Litt selv skal komme oss bort og vi må rekke bussen, så vi må nesten gå. Ja. Å, jeg får tie-dye på den. Sjekk ut tie-dye-videoen. Nå er vi hjemme. Nå er vi fremme i skauen. Og det er så koselig og fredelig her at jeg får helt nostalgi. Nå tenkte vi, i hvert fall du, skal få chugge deg den kaffen. Så skal vi utforske låven, for du har jo en låve her. Så vi tar med dere inn i låven, det kan bli gøy. Fordi du har noen sånne gamle redskaper her, sånn fra 1800-tallet hvor folk ble drept med. Nei, vi har faktisk drapskammer i låven. Så nå skal vi bare på en liten sånn sightseeing. Yeah. Og så får vi se. Været er faktisk fint nå, så kanskje vi går en liten tur også. Ja, vi sykler en tur. Sykler en tur? Mm. Ja, det er jo koselig det. Nå går sola snart ned når vi løper. Ja, det er det. Det er jo herlig her på landet. Jeg kaller dette landet. Kanskje ikke alle er enige med meg, men jeg synes dette er litt landet. Jo, det er åker. Åker definerer land, gjør det ikke det? Nå er vi klare, Lars. Skal vi ikke inn der? Det var vått! Æsj! Jeg fikk det i øyet! Herman har aldri vært i en låve før. Jo, så lenge du ikke detter gjennom, så. Det kan du ikke love. Det kan ikke jeg love. Ja. Dette er faktisk litt sykt at vi har. Dette er liksom en ordentlig låve. Løs banke her. Ja, ikke hopp, for da detter vi gjennom. Nå skal vi ut og ploge jordet. Er det en ovn, liksom? Som veier opp? Ja, men bakom, så er det her du legger. Oh my god! Der legger du inn... Tenk hvis den edderkoppen bare hadde løpt ut derfra. Drue, kanskje? Nei, nå går vi neste dør. Hestesko. På utforskning. Her kommer vi til loven. Ja. Det er ikke det, det er noe. Jo, det er så mye stifter. Ja, oi, edderkopp er jeg. Nei, det er ikke stifter. Det er liksom ingen som har stiftet sånn. Kom, Lars. Åh, fytti helvete. Og jeg filmet, det er det verste. Det der er faktisk The Murder Dolls. Altså, Annabelle got nothing on these. Det er mopeden vår. Oi, ja, det er den vi skal bruke nå da. Den skal vi kjøre på etterpå. Det er en Vespa, så blir det. Det er faktisk den nyeste. Ja. Ha det, Lars! Se her, kan vi sette opp trampolina hvis vi vil. Den, dette vi sikkert igjennom. Dette skal vi spise i morgen. Hjemmelagd syltetøy! Ja, nå har de rørt syltetøy. Det er det beste. Jeg lover deg, Lars, her er det så mye som har verdi, tror jeg. Ikke det rart å se. Er det mye her? Åh, sola titter over med seg. Jeg kan ikke huske sist jeg syklet. Dette er gøy. Ikke bra, eller? Nå er vi finne rådyr. Musikk
virkelig er litt av rundtur. Dette er idyll, Lars. Altså, du har jo drømmested å vokse opp. Ja, koste meg fint her. Ute i dokstua. Så vi... Ja. Han ser ingenting. Ok, den er der. Nå skal vi bære ut TV-en i dokstua. Full ekorten. Og vi har vært i låven, liksom. The famous dokstua. Welcome to the gap. Hvor det står Loe. Love. Love. Are we Loe? Yeah. Jeg tenkte på meg selv. Let's go. Good morning. Good morning. Oi, midt i gang med frokosten og alt, ja. Deilig. I dag er det jo... Overskyet, men fint vær. Skikkelig morgensveis det er. Vi får spise litt frokost, og så får vi komme i gang med dagen vår. Sjekk, han har mekka frokost i dag, ja. Damn, imponert. Takk. Stolt av meg selv. Jo, takk. Bare fordi du ikke har satt det enda. Ja. Ja, da er vi jo godt i gang, det blir godt på vei. Vi turer først opp til festningen. Det er gøy. Silje har jo ikke vært der før. Så tenker vi å trene litt. Det må vi til. Det var noe av det første som ble bygget da festningen ble anlagt på slutten av 1600-tallet. Det er så sykt gammelt det. Her er det faktisk Mulla Krekar satt. Det her får jeg klaus av det, vet du. You know what? I'll take this. Ja, det drypp på foten min, jeg kunne drikke. Det drypp på foten min. Det drypp. Det drypp. Respect the drip, Karen! Da var tiden inne for litt trening. Ja, det passer bra, for nå ble det overskya. Ja, så filmer jeg liksom blå himmel. Lover deg, det er overskya. Sånn, der. Hvis sola er bak bygningen, så er det overskya. Ja, Lars, da var vi i ditt, holdt jeg på å si, din, her karrieren din startet. I ditt hjem. We'll be right back.
Da var økta over. Over? Da var økta over. Økten var over. Jeg vet ikke, nå har vi vært der i noen timer. Kommer til å bli størl i morgen. Nå skal vi spise taco. Vi skal kjøpe taco. Kjøpe taco. Vi skal spise taco og kjøpe rømme. Og godis. Så blir det en ny skrekkfilm å gasse seg med i kveld. Nå er det kveld nummer to, og det er veldig fin måne ute. Så vi skal bruke stjernekikkerten vår og titte på månen. At det er opp ned? Ja, fordi når jeg går oppover, så nå går jeg liksom og ser nedover. Nei, eller tulla. Silde sier at du ser Mars-spor, holdt jeg på å si. Se på månen! Mars-spor! Ja, så bare månen er opp ned. Hvordan vet du egentlig det? Noen som var tidlig. Her er en bolle! Jeg liker at du kaster ting på den. Det er faktisk en bolle inne der. Ta den bolle! Stakkars. Det var dag to. Ses i morgen tidlig. Ses i morgen. Natta-vlogger. Dag tre. Jeg starter morgenen med godteri. Planen i dag, da vi til Kongsvinger og kjøper kebab. Vi har tenkt å bake i dag. Så vi må kjøpe til det, så har vi lyst til å grille. La oss ta med kaffen ut, og så kan vi sitte på trappa litt. Og så begynner vi dagen. Kjør! Nå skal vi til Kongsvinger og spise kebab. Og så skal vi til kirken her og besøke grava til mamma. Legge ned blomster og noe fint. Har du hatt folk for å puste? Dere trodde kanskje nå at klokka er sånn... Ja, sånn 10 om morgenen eller noe, for nå står vi og pusser tenner og sklare. Neida! Den er 3:30. Nå er man sitter og griner litt i stua, fordi han har sett på valrosser som dør i Sør-Afrika, alt jeg på å si. I Nordpolen. Russland! Russland var det. Herman, jeg har delt tannbørste de to siste dagene. Jeg glemte min hjemme. Det Silje ikke vet er at jeg har brukt hennes også. What a wonderful world. What a wonderful world. Kebaben kjøtt. Denne har jeg når jeg har spist opp nesten hele dagen, så ikke så jævlig godt lenger. Jeg har ikke spist kebab på over et år. What a wonderful world. Da skal vi til den endeløse bro. Kødda, den endte der. Tenk, nå går vi på historie. Hvor spennende er ikke det? Ja, det var det som var en. Nå skal vi ta litt bilder. For det er så fint vær. Så nå skal vi skjute litt photos for Instagram. Se på dette. Uff! Se så fint det kommer til å bli.
Kom igjen, by gutt. Nå skal Herman fra Oslo ut på jordet. Det er mer jeg tålte på å ta på det. Sikkert, ja, jeg har så mye myggstykke at jeg merker det. Sånn, ja. Ta-da! Hvis dere vil se bildene, følg oss på Instagram. Du er modell, smile, yes. Mm, perfect. Get that angle. Jeg holdt på å si ankle, men det kan du også få. Give that ankle, Lars. Give that ankle. Oh, shit. Oh, corona! Så kom hun da! Fisker med den jævla! Fisker, stakk! I dag er det vel dag... tre? Er det dag tre? Tror du. I dag våkna jeg til at Silje ikke var i senga si. Hun hadde gjemt seg i stua. Vi tar bakinga i dag, den ble ikke noe av i går. Så den tar vi i dag. Og grava til mamma ble heller ikke noe av i går, så den skal vi også besøke i dag. Og nå som dere ser, så er det pancakes in the making. Oh yes. For det er menyen i dag til frokost. Pannekaker! Pannekaker! Etter en lang og nydelig pannekakefrokost, så er det tide med boller. Sånn, ikke sant? Dette skal høres i tide. Ok, da er tiden inne for at vi skal til kirken her. Vi skal besøke graven til her. Og så skal vi etter det kjøre Silje til Kongsvinger og ta farvel. Egentlig så skal jeg bare ta en taxi. Sjekk i Snap Map etterpå, så er han fortsatt på Kongsvinger. Egentlig så er moren og faren der skal hente deg, og du bare... sitter der og venter. De sitter i bilen bak deg! Takk for turen! Vær så god! Neida! Jeg føler vi sender med ungene våre, så bare... Har du med nistepakka di nå? Hun blir så stor så fort. Nei! Nå er det dag fire, som betyr at vi skal hjem til Oslo. Det har gått fort, altså. Det har gått veldig fort, men vi har finnet på mye sin spørsmål. Nå skal vi siste stopp før vi... Jeg skal innom bestemor og bestefar en tur på Kongsvinger. Da var ferien over, og vi er på hjem. Jo, det har gått så fort. Det har gått dritfort, men jeg føler vi har gjort mye. Vi har gjort veldig mye. Ja. Hva likte du best med tur? Jeg likte... Vet du, jeg tror første kvelden, altså. Første kvelden vi kom hjem, da vi syklet, ja, vi og var ute i låven og sånn. Den sykkelturen var helt nydelig, bortsett fra at jeg våkna med 20 myggstikk på beina. Jeg har det jo fortsatt. Skjer. Favoritt sånn øyeblikk, eller hva vi gjorde. Det må ha vært... Si ha det til Silje nå.
Jeg tullet, herregud, jeg er så glad jeg ble. At jeg slipper å håndtere deg alene. Alle skrekkfilmer er veldig koselige. Ja, faktisk. Selv om filmen kanskje ikke var så bra, men det var koselig. Ut i den jævla dukkestua. Nei. Kaffen om morgenen på trappa. Ja. Åh, amen. Amen. Noe så nydelig å bare sitte på trappa, skue utover ingenting, og bare høre på fuglekvitter. Ja, men det var sånn, det var ikke byfugler, det var liksom... Nei, det var byktefugler. Skogsfugler. Skogsfugler, ja. Du hørte at det var villfugler. Villfugler? Det var sånn trost, nei, hva heter det? Trost! Hva heter det sånn, du sa var sjelden... Tiur? Tiur. Tiur, den hørte jeg, vet du. Neste uke, så tenkte vi å kjøre vår første Q&A på YouTube. Så dere kan sende oss spørsmål på Instagram. Vi legger ut sånn greier på story der. Vi skal legge det ut på Snapchat. TikTok. På TikTok kan dere kommentere, og selvfølgelig kommentere spørsmål under på denne YouTuben her. Så dere har fire muligheter, og så skal vi svare på masse spørsmål neste uke. Så bare send masse spørsmål. Og mens vi da turer hjemover, så sier vi også ha det til denne vloggen. Ja. Takk for at dere så på Ble med oss på en liten ferie. Subscribe på kanalen vår. Trykk på bjella hvis du får varsel. Og like og kommenter. Ja. Så kommer det selvsagt en ny video neste uke. Med Q&A. Med Q&A. Takk for oss. Takk for oss. Ha det. Ha det. Ha det, vlogger.